President, mitt spørsmål går til arbeids- og inkluderingsministeren. Vi har sektorer i Norge som trenger ekstra arbeidskraft i perioder, og det har man løst på ulike måter, blant annet gjennom innleie gjennom bemanningsbyråer. Det kom i 2019 nye regler som blant annet forbød nulltimerskontrakter, og samtidig så gjorde Arbeidstilsynet undersøkelser av bemanningsbyråene og avdekket ikke flere brudd på arbeidsmiljøloven i disse selskapene enn i resten av arbeidslivet. Allikevel så valgte regjeringen og det nye flertallet å lage nye og enda strengere regler som trådte i kraft 1. april i fjor. Det innebar blant annet forbud mot innleie for bygg- og anleggsbransjen i Oslo, Gamle Viken og Vestfold. I tillegg så er det langt strengere regler i resten av landet. Dette ble begrunnet med at man ønsket mindre innleie, men også flere faste stillinger. Paradoksalt nok så førte disse regelendringene til at en hel del fast ansatte i bemanningsbyråene nå har mistet jobben. Men Fafo har også i samarbeid med Samfunnsøkonomisk analyse på oppdrag fra statsrådens eget departement stilt spørsmål til byggenæringen både i og utenfor forbudssonen om hvordan de ser for seg å skaffe den arbeidskraften de ellers ville skaffet gjennom innleie. Og kun 2 av 10 bedrifter oppgir at de ser for seg å ansette flere mennesker i fast stilling. 1 av 4 bedrifter, både i og utenfor forbudssonen, mener derimot at det er nødvendig med flere midlertidige ansettelser. Og i landet som helhet så sier 34% av bedriftene at de nå vil bruke mer overtid for sine ansatte. Fellesforbundet har uttalt at disse tilbakemeldingene fra arbeidslivet, de tror de ikke på. Og derfor er vi på første spørsmål til statsråden. Tror statsråden på svarene fra næringslivet? President, det var jo et omfattende spørsmål på den måten at en rekke påstander fra både Fafo og andre ble komprimert i et spørsmål, hvor spørsmålet var ja, nei, tror jeg på de. Mitt svar er at det viktige for regjeringen, det er at vi skal ha trygge og gode arbeidsforhold på jobb, alle sammen, uansett hvilken bransje vi jobber i. Da er det en stor fordel om lov- og avtaleverk spiller på lag, hvor lovgiver bidrar det vi kan for at folk skal ha en fast ansettelse og en trygg jobb å gå til, og vi er avhengig av høy organisasjonsgrad for at partene skal gjøre sin del. President, det er mange bransjer som strever med å få tak i folk for å få dekket de behovene de har. Det mener jeg ikke er en unnskyldning for å la være å ansette folk fast. Tvert imot er jeg helt overbevist om at det er en sammenheng mellom for eksempel det om unge mennesker velger å utdanne seg til å jobbe i en bestemt bransje, og hvilke arbeidsvilkår det er i den bransjen, hva den bransjen er kjent for, og man kan se for seg en framtid der som arbeidstaker. Derfor mener jeg, president, at det var riktig av regjeringen å stramme inn på muligheten for innleie med de unntak som finnes, blant annet at hvis du avtaler det mellom arbeidstaker og arbeidsgiver, så er det mulig å leie inn arbeidskraft når man trenger det. Så er, president, byggebransjen en veldig konjunkturutsatt bransje. Derfor er det jo ekstra viktig at vi jobber med å kvalifisere ungdommene våre, være opptatt av å rekruttere til bransjen hver eneste dag, også når det er litt lavere aktivitet sånn som det er nå. Det gjør vi gjennom å sørge for å ha et godt utdanningstilbud over hele landet, som jeg også mener, president, er en fordel om er politisk styrt av fylkespolitikerne som vet om hvilket behov det er for arbeidskraft i sin region. Det gjør vi gjennom å stramme til på lovverket, som gjør at det er godt å jobbe også i bransjer som tradisjonelt er utsatt for en del utfordringer, som sosial dumping og useriøse aktører. Og det gjør vi gjennom å jobbe kontinuerlig for godt partssamarbeid, sørge for at det er trygt og godt å gå på jobb, og at organisasjonsgraden er høy, særlig kanskje i de bransjene, president, vi her snakker om, hvor organisasjonsgraden mange steder er for lav, og det utfordres og arbeidslivet utfordres av useriøse aktører. Åsheim? Ja, president, jeg tolker det som et ja på at statsråden tror på de tilbakemeldingene som næringslivet nå selv gir, fordi det er departementet som har bedt om de tilbakemeldingene. Så er det altså slik at det har jo kommet flere utslag av dette forbudet mot innleie i bestemte områder på bygg og anlegg. Aftenposten kunne blant annet dokumentere at etter flommen Hans så slet man altså med å skaffe elektriker til å reparere skadene i Hallingdal, fordi det tilfeldigvis ligger i Buskerud, mens man kunne leie en elektriker i Valdres, fordi det tilfeldigvis ligger i Innlandet. Det er også slik at sentrum Venstre-tenketanken Agenda har jo spurt de tillitsvalgte i bygg- og anleggsbransjen, som uttrykker mye positivt fra deres ståsted, men som er urolig for økt bruk av underleverandører, og som peker på at tidligere hadde man innleid arbeidskraft som man sørget for at hadde de samme arbeidsvilkårene som de som jobbet der. Nå har du underleverandører som de har langt mindre kontroll med. Regjeringen har omtalt dette forbudet som midlertidig i disse områdene. Og da er spørsmålet til statsråden, hva mener hun skal til for at det midlertidige forbudet oppheves?
Statsråd Brenna. President, jeg mener jo at når vi gjennomfører lovendringer for å få bukt med et problem, så må vi la lovendringene virke for å se om de er nyttige for oss for å få bukt med nettopp det problemet. Og jeg mener, president, at hypotesen om at vi må gjøre mer for at folk har en trygg, fast jobb å gå til, den står seg, enten det er ekstremvær eller konjunktursvingninger i økonomien som er bakgrunnen for at det er høyere eller lavere aktivitet i enkeltbransjer. Så mener jeg også, president, at det er en ting som også FAFO forteller oss, som representanten Asheim utelater når han forteller om FAFO. Det er nemlig det at forskning forteller oss at har du fast jobb, så har du på det jevne høyere lønn. Ikke bare i form av at den jobben du har lønner deg bedre, men du har også i snitt en høyere timelønn. Det er altså direkte på den enkeltes bankkonto bedre å være fast ansatt i en bedrift enn det er å være innleid nå og da. Derfor mener jeg, president, at jeg går tilbake der jeg startet. Det er et mål for regjeringen at vi skal ha trygge, faste stillinger til folk i dette landet. Det er ekstra viktig i konjunkturutsatte bransjer, og derfor så mener jeg at de innstramninger vi gjorde var riktige, og vi må se hvordan de virker fremover. Asheim? Ja, president, det er derfor det er så dumt at så mange fast ansatte i bemanningsbransjen nå har mistet jobben. Men det er også slik at tidligere så har regjeringen måttet gjøre unntak i dette regelverket, for eksempel for det som man kaller for spesialkompetanse, altså konsulenter og rådgivere. Regjeringen har laget et unntak for landbruket, fordi de begrunner med at landbruket er sesongbasert, men de har altså ikke laget unntak for andre bransjer og sektorer som er sesongbasert. I tillegg har de unntatt helsevesenet, med begrunnelse i at dersom de hadde fjernet det i helsevesenet, så kunne man ikke hatt forsvarlig drift. Og jeg tror alle forstår at en festival som pågår i 5 dager, eller et høyfjellshotell som har mye mer å gjøre på vinteren enn på sommeren, ikke kan ha alle de trenger i høysesongen fast ansatt hele året. Og det er derfor de trenger å leie inn ekstra arbeidskraft fra bemanningsbyråene. Nå er det også krav om unntak for kulturbransjen, som kan leie inn folk til å rigge opp og ned lys og lyd, men kan ikke leie inn folk til sikkerhet eller å servere øl på festivalen. Ser statsråden at det nå begynner å bli et veldig inkonsekvent regelverk med mange unntak, og er hun åpen for å i stedet lette på de generelle reglene enn å lage den typen sveitserostlover som hun nå har laget? President, det paradoksale med å ri to hester over tid hvis ikke de holder samme retning, det er at du blir stående i en veldig lite elegant spagat. For her mener representanten på den ene side at det er et problem at vi har strammet inn, på den andre side at det er pragmatiske unntak for bransjer som trenger det spesielt. Jeg mener festival- og konsertarrangører er et veldig godt eksempel på et pragmatisk unntak, hvor så vidt jeg husker nå, med alle forbehold, det også er mulig å ha unntak for servering av både mat og øl. President, jeg går tilbake igjen til FAFO. Det ene vi vet, det er at du får høyere betalt på timebasis hvis du har fast jobb. Det andre vi også vet, det er at den største overgangen fra bemanningsbyrå til å ikke være ansatt i bemanningsbyrå lenger, det er til fast jobb. Altså virker egentlig regjeringens politikk på flere nivå. Både blir flere fast ansatt, og vi sørger for at det er mer forutsigbart for den enkelte, fordi man slipper å være så utsatt i for eksempel i konjunkturutsatte bransjer som det var tidligere, da det var mye mer liberalt på innleie. I tillegg kan jeg jo glede representanten med at siden vi tiltrådte, så har 130 000 flere mennesker i Norge kommet i jobb. Og president, jeg mener at det er et uttrykk for at vår arbeidslivspolitikk fungerer svært godt.